President, det var et par innlegg fra representantene til Senterpartiet som gjorde at jeg tok ordet. Det ene var kommentaren om at statsråden bare svarer på Senterpartiets initiativ. Ærlig talt, president, jeg er for spisse debatter. Men det man sier bør jo i hvert fall ha et par berøringspunkter med virkeligheten. Så til representanten Arnstads bemerkning om at AP, Høyre og FRP ikke deltar i debatten, men president, hva i alle dager er det vi står her og gjør? Er dette en illusjon? Vi deltar i debatten, både i media, i stortingssalen og på ulike konferanser med dette som tema. Så er vi uenige i noen av konklusjonene til Senterpartiet. Men det er jo noe Arnstad bedyrer at hun har respekt for, at man kan være uenig med Senterpartiet. Hun sto her på talerstolen nå nettopp og påstod at det kunne man ha respekt for. Men tydeligvis ikke. Det er kanskje bare respekt når det passer for Senterpartiet. Så til representanten påstander om at komiteen ikke har satt seg inn i saken. Vel, det er jo en helt annen virkelighetsforståelse enn det det brede flertallet på Stortinget har i behandlingen av de tre sakene her. Alle har jo vært oppe og snakket om det gode samarbeidet som har vært i energi- og miljøkomiteen. Det har blitt jobbet godt med disse sakene i komiteen, akkurat som det ble jobbet godt med disse sakene i komiteen da Marit Arnstad selv var en del av den i forrige periode, og Senterpartiet hadde nærmest likelydende forslag. Men president, vi kan jo se litt på realitetene. På bjørn, mesteparten av jaktmetodene som foreslås er allerede tillatt i samarbeid med SNO. På jerv så foreslår flertallet altså å sende på høring om at forsøksordningene med fastmontert kunstig lys ved åtejakt og elektronisk overvåking av fangstbås, at de skal bli permanente. Jeg kan ikke si at Senterpartiet er en del av det forslaget. Og når det gjelder erstatning, nettopp fordi at vi ser at dette er en krevende situasjon, nettopp fordi at vi forstår at her er det lenge siden det har vært en evaluering av hvordan ordningene foregår, så ber flertallet regjeringen om å vurdere erstatningsordningene for tap av beitedyr i rovvilt og kompensasjonsordningen, og at de skal komme tilbake til Stortinget på en måte. Jeg kan ikke se at Senterpartiet er en del av det forslaget der. Så president, dette er en viktig debatt. Hva skal man ha forståelse for alt det som skjer ute? Men de innleggene vi holder i debatten burde i hvert fall ha noen berøringspunkter med virkeligheten når man beskriver andre partiers standpunkter og engasjement.